Navnet Huseby tyder på at det har vært mange bygninger her, og trolig at gården har vært krongods, eller i det minste et sted hvor kongen med følge fikk bo når han var på disse kanter. Fra 1680-tallet har vi beskrivelser av hvilke hus som fantes på gården, 16 i alt, og de kan ha ligget slik som dette. Gården har vært herjet av brann minst to ganger, i 1780 og i 1830. Hovedbygningen som står i dag ble bygget på grunnmurene til det nedbrente huset fra 1780, og skal ifølge kildene være nok så likt som det forrige, muligens med en annen romfordeling innvendig. Drengestua brant også i 1830, og det huset som står der nå ble hentet fra Brånåsdalen. Huset er derfor eldre enn fra 1830, men det ble bygget litt om for å passe på den gamle grunnmuren. Stabburet overlevde begge brannene, og mye tyder på at det er fra 1709, et årstall som står risset inn i en av stabbene under huset. Den store låven er trolig bygget i flere omganger, men er av type sånn som de bygget låver rundt 1900. Den erstattet mange av de gamle uthusene som lå rundt på det området som nå er parkeringsplass, vei og låve. Grisehuset, som vi nå har utstillinger i, er heller ikke så veldig gammelt, men det er stort og ble trolig bygget for å kunne drive griseoppdrett for salg. Bestyrerboligen på gården ble vedtatt bygget tidlig på 1950-tallet, men i en stil som skulle passe med de gamle bygningene. Sagmesterboligen Nebben ble flyttet hit fra Sagdalen i 1976, men smia er bygget om fra en toetasjes smie som sto ved Trondheimsveien, noen hundre meter nordover.